Gründercamp, det er i det her sammenhengen, så er det Statens vegvesen som har kommet til oss for å lure på hvordan vi kan få et bedre samarbeid enn det gode samarbeid vi allerede har. Hvordan de kan få tag i studentene og få studentene til å bli mer oppmerksom på at vegvesenet driver med annet enn vei. De driver med veldig mye rart. Så for å få det til, så ble vi enige med å gå sammen og ha en gründercamp som Ungt Entreprenørskap er med på, for å vise flerfoldigheten til veivesenet, overfor studentene. For å motivere studentene har veivesenet invitert Dag Otto Lauritzen til å snakke om fokus og vilje i motbakke. Dag Otto er her for å gi dem en inspirasjon til å komme i gang med oppgavene, og gi dem en motivasjon og vise at det er viktigere ting enn å bare, som han sa her nå nettopp, altså noen ganger må du jobbe i team som ikke nødvendigvis er de du hadde foretrukket i begynnelsen. Du vil gjerne hatt bare vennene dine. Så det får vise viktigheten av å jobbe sammen med folk med andre kvaliteter enn deg selv, og få gi en god boost da. Ingeniørstudentene får mye inspirasjon av Dag Otto og er imponert over foredraget. Om du studerer, eller om du jobber i veivesenet, eller om du jobber i politiet, skal du lykkes, så er det én ting som gjelder, og det er hardt arbeid, hardt arbeid og hardt arbeid. Jeg får egentlig veldig mye ut av det, fordi jeg er litt nede selv og sånn, så jeg blir veldig motivert av de historiene han fortalte, så engasjerte det meg veldig mye, for det viser liksom hvor mye du kan gjøre bare med å tenke på, bare tenke positivt og egentlig bare stå på og komme der frem, og sånn som liksom, jeg blir mer motivert til å klare å kjempe med hverdagen selv. Det studentene får ut av gründercamp er to ting. Å lære hva veivesenet, at veivesenet driver med andre ting enn å bygge veier. De driver med brobygging, tunneler, drift og vedlikehold, alt mulig rart. Og i tillegg så skal de jo forhåpentligvis få ut av det her at det ikke er skummelt å jobbe med de ikke har jobbet med tidligere. Og at for å ha et godt team så må du jobbe sammen med folk som har andre kvaliteter enn deg selv. En av studentene på andre års ingeniørstudie ser seg selv jobbe i Statens vegvesen om noen år. Enten bygge veier, eller så lurte jeg på å gå inn i vann der, jobbe med vann og sånn, fordi det trenger de ingeniører på.